norske langrennsjentene tok 5 av 6 mulige gullmedaljer under VM i Falun. I serien Verdens beste skijenter fulgte vi langrennslandslagets forberedelser til VM. I denne spesialepisoden følger vi løperne tett under mesterskapet. Mesterskap betyr utrolig mye. Det dager der du får bevisst at du verdens beste. Å kunne gå for Norge og gå med det norske flagg, det synes jeg utrolig stas. En følelse av å få det til, og det det jeg husker best. 11 jenter tatt ut til VM. Marit Bjørgen, Therese Johaug, Heidi Weng, Astrid Urenholt Jacobsen, Maiken Kaspersen Falla, Ingvild Flugstad Østberg, Celine Brun Lie, Kristin Størmer Steira, Martine Ek Hagen, Ragnhild Haga og Kari Vikhagen Geitnes. I kveld skal vi se resultatet av 8 måneder med blodslit og viljestyrke. Det 22. februar og prisseremoni for lagsprint på Falun Torg. Marit Bjørgen har allerede vunnet individuell sprint, og Therese Johaug har tatt gull på 15 km duathlon. Nå blir det gull! Nå skal Maiken Kaspersen Falla og Ingvild Flugstad Østberg motta sine gullmedaljer for lagsprinten. Norge, Sverige, Polen! Det har vært sjukt gøy faktisk. Jeg tror ikke man vet ikke hvordan man skal føle det før man føler det, tror jeg. Og så er det egentlig størst å gå. Det å gå da. Egentlig, det var veldig gøy å gå underveis i dag også. Ja, liksom kjenne på den spenninga, liksom. Det er liksom det som er morsomst del av, når du står på start der og bare kribler bare hele kroppen. Da. Du vet liksom ikke om du har lyst til å gå, eller om du har lyst til å gjemme deg under smøreboden, eller smørebordet. Alt stemte. Hadde den dagen samtidig i et VM. Det var kult. Man må jo det for å vinne 2 sammen på en måte. Jeg synes det var helt rå, ja. Det er faktisk en finere premie enn man har fått, da. Ja. Oi, se der fanklubben. Hallo! Gratulerer! Dere var ikke så vanskelig å kjenne igjen. Bra. Ja, vi er med. Gratulerer! Det var ikke verst. Nei, det var bonus. De øvelsene som gjenstår stafett, 3-mila og i dag 10 km fristil. Marit Bjørgen, Therese Johaug, Heidi Weng, Astrid Urenholt Jacobsen og Ragnhild Haga utgjør Norges lag på distansen. Jeg hadde jo et mål om å være med å kjempe om en medalje der, og var titelforsvarer fra Val di Fiemme. Jeg nok aller mest nervøs for hvor sliten jeg kommer til å bli. Det mange familiemedlemmer, venner og kjærester av jentene som har kommet for å heie fram underveis i mesterskapet. En av dem som gleder seg Astrid Urenholts kjæreste, Emil. God morgen. Skal vi rydde litt her. Her det nakne mannfolk og slitne karer. Våkna klokka 6 i dag morges. Full av nerver som vanlig. Hvem som mest nervøs før skiene startet, deg og Emil, tror du? Jeg tror det han. Jeg helt sikker på at det han. Astrid har hatt en tøff vei til VM. Hun var i kjempeform i starten av sesongen, men det glapp i høst, og hun mistet flere viktige treningssamlinger. Akkurat nå så ikke jeg på det nivået som at jeg skal drive og cruise rundt på en bre med snø. Hun går dårlig i alle løp i starten av sesongen, og det ser stygt ut for VM. Men med en kjempeinnsats i januar klarer hun akkurat å kvalifisere seg til VM og håper formen hell.
Da jeg kom til Falun, så bare bestemte jeg meg for at liksom, okay, dette er jo festen vår. Det er høydepunktet vårt. Og vanligvis på fest så er det om å gjøre å ha det gøy. Så det var det jeg hadde som mål. Prøver gullua i dag også, det funket jo på lørdag. Astrid startet sitt VM allerede på lørdag, og leverte sitt beste løp på mange år. Bak der så henter Astrid Charlotte Kalla. Det blir en ren spurt om sølvet. Og begge er stive. Kanskje Kalla mest sliten av Astrid og Charlotte. Jeg var på en måte heldig, for jeg hadde jo liksom ikke noe særlig press på meg. Det var ingen som så meg som noe favoritt eller noe, så jeg gikk liksom under radaren hele veien og kunne bare gå rundt der og bare si at jeg skulle ha det gøy, og så ble det jo en veldig bra prestasjon. Og blir det svensk sølv, eller blir det norsk sølv? Unat Jakobsen kommer på de siste meterne, og etter år med motgang, så er hun tilbake på pallen og slår svenskenes yndling på de siste 15 meterne. Sølvmedalje på 15 kilometer gjør Astrid til en av gullkandidatene på dagens 10 kilometer. Nå merker jeg med en gang at hjertet bytter takt. Skal vi ta her, eller? Foreldrene til Astrid, Britt og Frede, har også reist over grensa for å se dattera. I dag er en ny dag. Det gikk jo over forventning sist, så vi får håpe, men vi må ikke skru forventningene for høyt heller. Jeg hører det på sånn når det går. Så kommer vi komme her etter bare noen... Lykke til. Så det var klokka 7 gikk forbi da. Enda mer nervøs nå. Det er sånn, rett før start også, er det sånn, noen jubler litt, og så de fleste er stille. Før du braker løs når alle kommer opp her, det er sånn, hvor du virkelig kjenner at det er mye folk her. Astrid Urenholt Jakobsen står på start. Det er Astrid jo. 43! Og har ambisjoner om å gå ganske friskt ut fra start. Er jo god i letterrenget, god i dobbeltlands og enkeltlands, som du bruker mye her. Heidi Weng har målet klart foran seg. Det største kanskje jeg hadde håpet at jeg skulle gå fort, var 10 km skøyting, for det har jeg på en måte gjort hele år. Heidi, Astrid og de andre norske jentene leter etter den rette åpningsfarten. Så da burde Astrid å komme innen 1 minutt, ellers så er dette... Ellers er det noe rart. Skal vi se hvordan dette her utarter seg. Og nå må det ikke skje noe her. Kom igjen, Astrid! Kom igjen! Nå! Jeg var den første norske som startet, og jeg fikk jo ganske dårlige tilbakemeldinger, og så følte jeg meg samtidig veldig trygg på at jeg var jo egentlig i veldig bra form, og jeg følte at liksom, jeg har masse krefter, jeg går jo skikkelig på. Nå har Kalla gått 11 sekunder fortere enn Astrid etter 1,5 kilometer. Det kan bli mye på 10 kilometer. Og så kommer Johaug, og se på klokka, hun er en evighet bak. Hun er jo ikke blant de 15 beste. En evighet bak. Dette er et mareritt av et føre som er her ute. Startskuddet gikk og begynte å gå. Kjente liksom at jeg måtte jobbe meter for meter. Heidi Weng 50 sekunder bak Kalla. Og Astrid er jo samme som Weng. Hva er det som skjer her i dag? Hva skjer bra? Og Johaug er nå altså nesten minuten etter. Oi, hun er lenger bak enn Astrid og Heidi. Se, det går sakte. Se, det går trått. Det går trått. Veldig trått for alle jentene. Føret har endret seg, og hele det norske landslaget er uforberedt. Hei, Astrid! Og så skjønte jeg jo etter hvert liksom, at jeg tror det må være noe feil med skia, men jeg trodde kanskje det var jeg som hadde valgt feil. Og så var det egentlig først når jeg kom til mål, og jeg ga jo liksom litt opp underveis, og så at de andre norske sleit
like mye. Så da jeg skjønte at det var på en måte en kollektiv feil. Da. Ja, helt tragisk, dette her. Beste norske på 22. plass. Therese 27. Astrid 33. Du vet liksom ikke helt hva du skal si, for at de jo så langt bak at det jo egentlig den eneste beskjeden kan få at nå må vi bare prøve å komme litt til mål. Det var bedre å være så langt bak enn at vi skulle ha vært nummer 7, 8, 9 og 10, for da hadde det vært spekulasjoner om vi var godt nok forberedt og gode nok for. Når dette løpet har blitt et mareritt for veldig mange, så har det blitt en drøm for Charlotte Kalla, for hun tar sitt første VM-gull her på hjemmebane, og gulltørken er over for Sverige i dette mesterskapet. For en helt de har fått i Charlotte Kalla! Jeg vet aldri hva slags forhold man får, men Kalla har stått imot alt. Det var den dagen. Det var den dagen, ja. Var det dårlig ski? Det så tungt ut. Nei, å gå. Ragnhild Haga sa til VG at det var tungt oppover, nedover og bortover. Nei, du gjorde ikke det. Du så egentlig nesten litt piggere ut i noen bakker enn Marit Bjørgen en stund der. Nei, men da tar jeg ringer etterpå. Det var dårlig ski, det. Det var jo ikke noe sjokk, det, at det var dårlig ski. Jeg tror det var middag. Jeg begynner med sulten selv. Det var... Det sånne dager som rett og slett kommer. Ja, det så jævlig irriterende når du liksom både OL og her, og så det så typisk for min del, da føler jeg så bra i dag, og så råtten på lørdag, og da hadde vi bra ski, og nå har vi drittski liksom, så ja. Det eneste man kan glede seg over, at på en måte, det jo litt artig at andre nasjoner det, men faen heller. Ja. Men det bare å børste av seg rett og gå mot stafett på torsdag, da blir det bra. Når skiene fungerer dårlig, vet smøresjef Knut Nystad godt hvem som får skylda. Vi ønsker jo alltid å gi utøveren det beste utstyret. Og vi må nok bare si at enkelte ganger så ikke vi i stand til å levere det utøveren trenger for å få det resultatet man håper på, eller det resultatet man forventer. Vi har jo sikkert nesten 95% av hele året gode ski, så de jobber jo livskiten til seg for å skaffe gode ski. Og det jo det vi vet også, og da, ok, vi bomma i dag, men gutta har gjort sitt beste. Sist det gikk gærent var på stafetten under OL i Sotsji. Da havna jentene på 5. plass, og svenskene stakk av med seieren. Det trigger jentene og smøreteamet dobbelt under årets VM. Ganske enkelt så var vi ikke gode nok. Det var fører som vi var helt nye til oss, så det små marginer. En helsvart dag for de norske jentene på 10 kilometer, men jubel for Charlotte Kalla. Hun tok sitt og Sveriges første gull under VM på hjemmebane, fulgt av amerikanerne Jessica Diggins og Caitlin Gregg. Ingen amerikansk kvinne har tidligere vunnet en VM-medalje på et langdistanserenn, og i dag fikk de 2. Charlottes seier smaker ekstra godt for de svenske arrangørene. Alltså, jag tror inte att jag har tagit in det riktigt än. Det kommer som då och då. Så känns det som verklighet. Mäktigt att se allt folk som har samlats här. It's huge because we've never had 2 women on the podium at a championship event and never anyone on the podium in a distance event. So to have 2 in one day is like, it's so crazy. That's probably why I'm still like, it's still sinking in. For Charlotte Kalla har det vært en tung sesong, der hun hele tiden har måttet se seg slått av nordmenn. Det har ju varit väldigt mycket norskt under många års tid uppe på pallen och i mästerskapssammanhang. Och det är inte bra för sporten att det är så mycket rött
och bara den nationen. Det tappar lite spänning. Så därför så tycker jag det har varit skoj, inte bara för mig personligen, att jag har lyckats klämma mig in där. Det norska laget är en väldigt stor inspirationskälla för mig. Jag vill ju slå dem, så är det bara. Emil og gutta er på vei hjem til Norge, men drar innom VM-hotellet, så Emil får ta avskjed med Astrid. Astrid. Hei, får du med alt? Ja. Hva er det for noe? Premier. Åh, Blant annet. blant annet. Jeg tar det på baksiden. Skal jeg legge meg inn i det? Skal du være med hjem? Skal vi kidnappe deg? Ja. Det var selvfølgelig kjempekjipt, men jeg tror jeg har opplevd så mange kjipe ting at jeg nok kom meg over det ganske fort. Jeg hadde jo allerede hatt en stor opplevelse og visste at da jeg kom til å få flere sjanser. Og når du vet du får flere sjanser, så har du ikke tid til å grave deg ned, da. Ok, god tur hjem, da. Jo, takk. Ses på søndag. Den store stafettdagen har kommet, og spenningen er høy både blant publikum og løperne. Nå gjelder det. Jeg tror det var flere som var litt spent på hvordan formen egentlig var. Jeg tror, i hvert fall for min del, så var jeg jo litt spent. Jeg hadde jo en dårlig opplevelse på duatlon, og fikk jo ikke noe svar på den tieren heller, så jeg var veldig spent, og det tror jeg kanskje også Heidi var. Laget som skal gå stafetten er Heidi, Therese, Astrid og Marit. Heidi går første etappe. Jentene har mye å bevise i dag, spesielt med tanke på stafettnederlaget mot svenskene i OL i Sochi. Stafetten var vi nok veldig revansjesugen etter Sochi, og så var det litt etter tieren nå. Jeg tror det var en gjeng som ville på en måte vise seg frem. Fy flate. Nå skal vi virkelig vise hva vi er gode for på stafetten. Blant publikum i dag finner vi familien Weng. Mor Mai Bente og søstra Merete klarer knapt å holde tilbake spenninga. Ja, men vi blir litt sånn uansett. Knus dem alle. Vi begynner å varme opp, vi også. Familien Weng er en ekte idrettsfamilie. Både mor og søster holder et høyt nivå både i løping og skiløping. Kanskje jeg slår deg, vet du, Heidi. Ja. Tar en liten snarbeid. Da legger jeg opp, så det er greit. Å, Guri, nå må vi følge. Nå er det 4 minutter igjen, da. Skal vi se starten her nede, da. Faren til Astrid er også på plass i dag. Og nå er det bare sekunder til startskuddet går. Nei, da er jeg veldig tråd. Jeg tror vi er store favoritter. Jeg blir veldig overrasket hvis ikke vi vinner i dag. Sverige ut i spiss, men også Heidi Weng kommer bra i gang, side om side med Victoria Karl fra Tyskland. Er vi på vei opp her? Nei, jeg vet ikke. Jeg vet ikke posisjon, eller? Jeg vet hvor mamma er. Hun er helt gal. Jeg tror ikke hun står så veldig mye rolig, nei. Synes Heidi Weng legger seg fint til. Heidi Weng har gjort flere gode renn hele sesongen, men har ikke helt fått det til så langt i VM. På en måte litt kjipt, men samtidig så er alle i form i VM, og det er det alle satser på. Så sånn sett så er jeg fornøyd for det. Det er ikke bare å gå en stafett for Norge heller, så... Under stafetten tar Heidi raskt teten, og før vekslinga til Therese er hun nummer 2 bak Finland. Manno, Therese! Manno! Kom igjen! Heia, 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 heia! Kom igjen nå! Gro og Torvald Johaug er ekstra spent på hvordan Therese gjør det. Klart, vi er jo mest spent på etappen til Therese, da. Som foreldre så er vi jo det. At hun må levere. Therese Johaug har skapt sin egen idrettskarriere gjennom mange år med enormt mye trening. Hun har hele veien hatt backing av familien sin, ikke minst fra foreldrene. Gården hjemme i Dalsbygda er et fristed. Nei, jeg bare gjør. Jeg kommer spinne på seg. Oi, hjertelig.
det er tjukk av meg, da. Jeg har fått tjukk lag med sirup, og så blir det enda bare. Det er ikke noe tvil om at det er Charlotte Kalla som har gått fortest da på denne andre etappen her. Det virker å bli et nordisk oppgjør, dette her. Kom igjen nå! Kom igjen, Therese! Kom igjen! Der, ja, nå går det bra. Nå går det. Nå kler meg på. Men du har et lite forsprang, så... Det er en kald og taktisk god Therese vi ser. Når vi kom den dagen, så merket jeg på alle jentene at vi var veldig nervøse, veldig spent, og vi tok ingenting for gitt. Vi hadde alt å vinne. Vi var i angrepsposisjon. Det er en bra etappe av Therese. Vi har ristet oss av Finland. Det er bare at Charlotte Kalla har kommet helt opp til Norge. Astrid Urenholt Jacobsen overtar på tredje etappe og leverer et kjempeløp. Astrid øker uken foreløpig. Den har økt masse, jeg tror den går veldig bra. Det er et strålende utgangspunkt for Marit Bjørgen etter at Astrid Urenholt Jacobsen har gjort jobben sin her på tredje etappe. Norge leder med 17 sekunder, og Marit Bjørgen starter det som blir en ren æresrunde. Det lukter gull, lange baner nå. Det å kunne ta tilbake det gullet der, det smakker oss så jævlig godt, for å si det rett ut. Det er tid for medaljeseremoni etter stafetten, og tusenvis av svensker og nordmenn har samlet seg på torget for å hylle sine helter. Jeg tror vi alle fire var veldig sugne i dag, og vi har jo vært det sterkeste laget egentlig hele fjor og de siste årene, og egentlig sesongen så langt også, og da er det virkelig godt å bevise når man virkelig må. Ser du ikke Therese på der? Det å kunne slå tilbake og virkelig vinne stafetten i dag, det betyr vanvittig mye for oss jentene som gikk, og ikke minst hele støtteapparatet og hele laget som står bak med de 7 jentene som faktisk når ned på hotell og andre hjemme og som ikke kvalifiserte seg til å gå. Vi er jo et vanvittig sterkt lag, mange som går fort på ski, og det er kamp på plassene. Da var det som hadde Robert her ute, da. Og han ropte så høyt til Roberten at det var ikke mulig å høre noe inne i studio. Jeg har ikke dusjet håret, nei. Da blir det sånn. Og så har jeg det bare en ball, og jeg er ikke så nøye på det heller. Og jeg går jo med lue, ikke sant? Så... Men nå gikk det veldig smart. Bra. Rekker jeg å kle på meg denne, eller? Det er bare noen minutter til jentene skal ut på scenen, men Heidi er ikke helt ferdig med å kle på seg. Vi ser ikke, Heidi, det går fint. Hun må kle på seg, ikke? Det er litt annet. 3 lag. Ja, om ikke 4 lag, tror jeg nesten måte. 2 luer. 2 luer, ja. Og en kokosbolle, så blir det, da blir det... Det er liksom... Kokosbolle. Og egen kjenner da. En kokosbolle, Espen. Kjenner og kjenner. Gro, kokosbolle. Hallo. Nå tar jeg tar årets første kokosbolle. Dagens. Skal det være en kokosbolle? Ikke. Nei, vi klare da. Jeg går til kokosboller. God jul! Det er noe søt da. Ja, skal vi på medaljeseremoni da?
Gøy, da. Men det blir gøy, ja. Rekker jeg å gå på do? Nå var det kjapt. Nå gikk hun på do. Det var her lengtet etter. Og ta varmt til mål, atleterne fra Norge, Sverige, Finland! Heidi Weng, Therese Johaug, Astrid Urenholt Jacobsen, Marit Bjørgen. Verdens beste skijenter er opptatt av laget. Å få være med på stafettlaget og ta gull er det ultimate for løperne. Det å lykkes sammen med resten av jentene på laget og hele støtteapparatet og alle de som bidrar, så er jo helt klart stafettgullet det viktigste. De jentene her gjør meg at jeg har tro på meg selv. Jeg har aldri hatt så mye tro på meg selv som jeg har nå. Jeg har fått veldig mye selvtillit. Vi er jo en sammensveiset gjeng, og det var god stemning gjennom gruppa hele mesterskapet, synes jeg. Det er fredag morgen, og jentene har hviledag etter gårsdagens seier. Men Martine Ek Hagen, som er reserve på morgendagens 3-mil, har blitt rastløs og tar turen ut for å se på herrestafetten. Jeg tok heisen med Heidi ned nå, og hun bare, skal du ut og se på? Jeg bare, herregud, jeg skal ikke se på engang, jeg klarer ikke å se på. Men nå er jo jeg ferdig for dette VM-et her, og da er det greit å sende litt på nervene, det gjør ikke noe. Dette er Martines første VM. Hun ble nummer 12 på 15 km skiathlon, men på de andre øvelsene har hun kun vært reserve. Jeg har jo gitt opp tanken på 3-mila, og motivasjonen og puffen gikk litt ut av meg når jeg på en måte skjønte at VM var over, og alle drar hjem, bortsett fra de som skal gå, da. Og så er jeg den eneste som er igjen, som ikke skal gå noe. Går en distanse, og så er du litt reserve, og det kan være en litt sånn krevende oppgave å hele tiden gå der og prøve å lade opp og være klar for en distanse som du egentlig ikke vet om du skal gå. Men da gjør jeg det beste ut av det. Da drar jeg og møter familien og heier i løypa og får en bra dag. Det er i hvert fall siste dagen jeg er her. Hei, Martine Hagen! Hei, Martine Hagen! Hei, Martine Hagen! Hei, Martine Hagen! Da er feltet i gang. Ja, bra mål! Halvorsen holder stillingen, og Northug spurter den her. Vi har verdens beste verkemål her, og vi tar det på bortoplan! Vi tar det på bortoplan! Petter Northug junior sikrer stafettgullet for de norske gutta. Med gull på både herre- og damestafetten har smøreteamet virkelig reist kjerringa etter fiaskoen på 10 kilometer. Det er viktig at man tar vare på de gode øyeblikkene. Det er jo lett for at man tar det bare som en selvfølge at det skal bli gull, men vi må huske på det at vi hadde 5 gull tidligere i mesterskapet, og så hadde vi en øvelse der det gikk helt forferdelig. Det er de her gutta som skal ha oppmerksomhet, ikke meg. Jeg tar oppmerksomhet når det går dårlig. Arbeidsfordel. Mens smøreteamet fortsetter forberedelsene til morgendagens 3-mil, legger Martine planer for resten av ettermiddagen. Men det venter en overraskelse. Jeg skal ut og trene en andre økt etter at jeg har stått ute i løypa hele dagen og trent på morgenen. Så ringer telefonen igjen, og da skjønner jeg at jeg skal ut og gå 3-mil i VM dagen etter. Plutselig skal jeg gå.
Så jeg ble kastet inn i siste sekund, så det var veldig... Jeg kjenner at jeg ble plutselig veldig nervøs. Kanskje greit at jeg slapp å være der hele dag. Det er VMs siste dag for skijentene, og spørsmålet på alles lepper denne dagen er hvem som blir årets VM-dronning. Gikk til den trimila ganske med åpne forventninger og hva som skulle skje, så jeg visste jo at jeg hadde løpere på start der som skulle være med å kjempe om topplasseringene. Både Therese Johaug, Marit Bjørgen og svenske Charlotte Kalla har alle ett individuelt VM-gull hver. Sjansen er stor for at en av dem drar hjem med sin andre gullmedalje i dag og blir VM-dronning. Jeg hadde jo følt på egentlig hele veien at det var kanskje ikke optimalt form. Jeg hadde ikke den råe følelsen, og det har jeg egentlig ikke hatt under hele mesterskapet. Så jeg var nok litt sånn spent. Det er en distanse jeg har trent mot et helt år. Det er en distanse jeg har sett frem mot, og var det en distanse jeg hadde lyst til å gå fort på, så var det 30 kilometer. Både jeg og hun tror jeg er jo ute til å nå sine mål og de drømmene man har. Fred Børre Lundberg, samboeren til Marit, får med seg starten. Ja, det er jo litt action da, det er jo det. Kommer inn her og det publikum er med og det er bra trøkk. Artig å være her. Fred Børre Lundberg og Marit Bjørgen har vært kjærester i 9 år. Nå er festen slutt. Altså, jeg har vunnet lotto. Hun er selvfølgelig en fantastisk skiløper, men skiløperen når jo ikke personen til kneet en gang. Altså, hun er virkelig en bra dame, altså. Nå går de gamle hjem. Alle kom seg vel greit av gårde. De norske ligger fint i tet, og jo, jeg ser som Therese har satt opp bra fart allerede, så det var nok skumle planer i dag. Gro og Torvald Johaug traff dattera før rennet, og vet kanskje hva hun pønsker på. Hun var tent. Det var, og hun var spent, og jeg så det på at det var, ja. Bra, Therese! Yes! Mamma, pappa og de nærmeste har på en måte vært med meg på alle mesterskapene jeg har gått, og det å ha dem rundt i løypa, det betyr mye, altså. Hun vet at hun er veldig god på lengre distanser, og hvis hun skal få noen sekunder, så må hun nok bare køle på og gå de motbakkene. De 3 største norske håpene er gått med. Jeg bare kjenner at absolutt alt klaffer. Du kan bare gå, og du kjenner at det koster deg ingenting. Jeg var kanskje litt på defensiven, fordi jeg følte at jeg ikke var god nok for. Valgte jeg kanskje litt feil ski i starten. Sleit med å være med der. Og avstanden ned til Weng er 4,5, og til Marit 5,7. Jeg gikk opp i den store Mølerbakken etter 6 kilometer og tenkte at jeg skulle øke tempoet litt, og så plutselig så får jeg luke. Therese stikker raskt ifra, mens Marit sliter i feltet sammen med de andre. Hun fikk jo ikke store luker opp på toppen heller. Jeg trodde på en måte det var muligheten til å gli inn igjen, men det gjorde jeg ikke. Og fikk jo veldig stor luke på kort tid der. Therese sparer ikke på gruttet. Nei, hun slipper ikke av på gassen. Skal jeg nå senke ned farta og vente på at den gruppa bak kommer og tar meg att, og vi går sammen? Eller skal jeg nå gamble på at formen min er såpass bra at jeg bare går, og da vet jeg at da må jeg gå på de neste kilometerne, og det er hardt. Og Marit holder trøkket oppe her, går faktisk bitte litt fortere enn Therese, i hvert fall i letterrenget her. Så skiftet hun ski, og da klarte jeg å gå fra resten av den gruppa jeg lå i sammen med, og det var jeg veldig fornøyd med. Etter skibyttet stikker Marit fra de andre i forfølgergruppa, men hun er sjanseløs på å ta igjen Therese. Skal ha mer enn doblet forspranget på 1,5 kilometer. Da hørte jeg at det ble bare flere og flere sekunder, så fikk du jo bare enda mer energi. Med
seg flagget allerede her. Hun har tid til å ta med seg flagget herifra inn. Ja, skal gå med flagget 700-800 meter nå. Og Johaug er inne på stadion, og da stiger jubelen til værs. Det er kjempe. Ingen tvil om hvem som tar denne tremila. Den beste dagen jeg noen gang har hatt i karrieren min. Og det å få den på en distanse du har trent lenge mot og har hatt en drøm om å vinne. Da var det mye følelser som kom når jeg passerte målstreken. Det er så stort at hun drog ifra og gjorde det på sin egen måte. Hun viste styrke i dag. Nå er jeg faktisk en av dem jeg så på TV-en når jeg var en liten jente. Det er rart, men kjempestort. Marit Bjørgen går inn på andreplass, og det er ingen tvil om at Therese Johaug er årets VM-dronning. Baka følger Heidi Weng på 8. plass, Ingvild Flugstad Østberg på 10. og Martine Ek Hagen på 12. plass. Och mina damer och herrar, världsmästare och vinnare av fiskelmedalj, Therese Johaug! Jeg er veldig stolt av meg selv at jeg har klart det. Det å kunne bli kåret og bli settet i historiebøken til at det har vært en VM-dronning, det er veldig stort for meg som har vært det for første gang nå, da. Jeg har jo lyktes i kjempemange mesterskap på rad nå, og det skal jo litt til for å klare det igjen. Og i år så var det Therese som var sterk under hele mesterskapet og fikk med seg 3 gull. Kristin Størmer Steira ble skadet og kom aldri til start i VM. Celine Brun-Lie ble slått ut i semifinalen på sprinten. Hun legger opp etter denne sesongen. Debutant Kari Vikhagen Geitnes ble nummer 5 på sprinten. Da var VM ferdig. Da var det historie. Jeg ligger oppe i sofaen, skru på TV-en og se på Family i morgen. Og legge seg i egen seng. Ja, vakne opp i sin egen seng. Vi har opplevd mye da, Marit. Det har vi. VM er over for denne gangen. Fasiten er 5 av 6 mulige gull for verdens beste skijenter. Et eventyr av et VM.